her er det tusen på tusen år med båter. Sommer i Norge. Magne Plusfang Cervelo, de har jo base i Grimstad, og så Thomas Føkler, som var en av de store heltene i sommerens Tour de France, og så sjefen selv da, Thor Hushovd, som har vært et stort smil. Det har vært en fantastisk opplevelse. Det var kjempestemning, og jeg kjørte med en frysning på beina nesten hele tiden. Så. Og da er det kjempegøy å klare å vinne selvfølgelig på hjemmebane. Jeg tror det var en del i Grimstad som håper på det. Kurt, kommer du tilbake neste år? Ja!